Hei og velkommen til Sondre og paps, Onsdagsplay. Endelig er vi i gang. Det er faktisk. Dette er en ukentlig spalte som heter Onsdagsplay, hvor Sondre her sitter og gamer Minecraft. Dette er vårt første opptak, og der er den i gang. Oi. Og på kiste, da, et tresverd, det var ikke noe særlig, eller? Ja, men jeg fikk alltid kista, da. Ja, du fikk alltid kista, det er innmari bra, og kistene der nede er det vanskelig å få tak i alltid, altså. Ja. Var det noen som slo på deg der nede, eller var det en som chaser deg der? Nei. Og han så litt sur ut, han liksom bøyde huet ned og liksom pelte seg i nesa. Det er den nye vanlige skinnet. Er det, eller? Ja. Ok, hvilken skinn er det du har nå? Åja, sånn griseskinn, var det det? Ja, det er han som chaser deg også. Han har jagget meg en gris med slips og dress. Blir du kvitt den, eller? Oi, sorry. Hva skjedde? Hun spurte om, eller hun eller han, jeg vet ikke. Spurte om team i stad. Åja, såpass, og så slo du løs på den. Ja, det er lov å bomme litt også. Så frisk er vi nå. Lol. Men var det ikke han du teamet med? Ja, jo. Men da må du ikke drive og tøyse med den. Jo, jo. Så her, og her har du litt gullarmen, men er det noe særlig bra, eller? Nei, det er jo ingenting. Ja. Det er virkelig bedre enn ingenting. Litt armor er bedre enn ingenting. Ja. Her er noen kister også, altså. Litt mat. Har du spilt på dette mappet før, eller? Ja. Du har det, så du kjenner det? Ja. Så bra. Hva driver jeg med? Dette var gøy. Var det bra? Var det god følelse, eller? Er det han du teamet med, eller? Ja. Du må si unnskyld, da. Yay. Fikk en armor. Var det iron, eller? Sånn. It's okay. Så bra. Ja. Her er du der borte. Hva er taktikken nå, Sondre? Hva er det du skal gjøre? Du, tente. Du, tente. Hei, ta det. Der da. Den tok den, eller? Ja. Du ga den altså et tresverd, eller? Ja. Det er greit å time litt, altså. Få litt hjelp og... slutt! Oi, der er vi en idiot, eller? Ja. Sondre tok seg en liten dukker der. Han følte at han måtte vaske seg litt. Han var litt svett etter all den løpinga. Ja, hva er taktikken din nå, Sondre? Er det liksom å bare finne masse kister, eller er det å... Det er å løpe. Løpe. Løpe for harde livet. Kom igjen. Hvor mange er du teamet om nå? Er det to, eller? Nei. Det er bare han ene, han der grismaska. Grismaska, det er jo meg. Ja, men han andre er det jo virkelig grismaska også. Greit å få seg litt bacon. Ja. Jeg aner egentlig ikke hvorfor jeg gjør det. Jeg traff faktisk. Skal du liksom aldri gi opp, du nå? Han bare løper etter deg, eller? Ja. Skikkelig targeting, dette her. Nå har du bare 3 liv igjen. Nå må du være forsiktig. Du kaster bakover, eller kaster opp som går bakover? Jeg vet ikke helt det. Hvor blir det av teamet mitt, da? Du, jeg tror du bare løper fra det i teamet ditt, ja, og så blir du bare chaset av den her griseveis. Er det griseveis? Ja, hva kaller du det? Åja, nei, jeg kommenterer deg, ja. Det er du som er griseveis. Ja. Han er andre gjøken, han er noe helt annet. Han bare... Men sikkert ikke du er teamet med han, da? Ja. Så her er en som er daua, vet du. Det er masse items. Fikk i hvert fall 5 steinføller, da. Ikke gærent. Fikk noe mat, eller? Jeg fikk spist litt av den kaka. Men han som løper etter deg, sikkert ikke du er teamet med henne. Ja. Så han bare utfører en joggetur, han. Ja. Dette irriterer meg så kraftig. Ja, da er vi direkte inne på hangaren på Minecraft her. Ja, nå ser jeg... Nei, hva er det da? Oi, oi, oi. Sånn kan det gå. Han fikk det som han ville. Ja, vi får ta en ny da. Neste gang. Da er vi direkte inne på SurvivalGames. Og en Hive MC kom. Så om bare 10 sekunder igjen, så skal Sondre ut og drepe verden. Drepe verden? Ja, det blir jo nesten sånn. Oi, nå var det mørkt. Ja, visst. Har du vært på dette mappet før, eller? Det var det jeg spurte på i sted. Er det samme mappet? Ja. Ok, kult. Yay, det er ingen som følger etter meg. Nei, okay, men det lover jo bra da. Så at du kan ruste opp med litt steinsverd og litt chain armor og greier. Så tar jeg en gullerot da. Tenker litt kosthold og helse her. Hæ? Ja. Hva er taktikken din nå, Sondre? Gå til 1-2. Oi. Er det en kiste du har i kikkerten nå, eller? Kikkerten, ja. Ja, her inni her. Dette er 1-2. Der, ja. Der, og så her, ja. Riktig. En stor 2. Ja, litt vete. Nei, det var ikke 2 da. Og litt kylling. Nå skulle Sondre Prøvs og Dennis vært der. Han ble dimere glad. Han elsker jo kylling, det vet jo alle. Ja, han elsker virkelig kylling. Ja. Det er liksom hans livsdrøm å bo med en kylling. Ja. Kanskje vi skal kjøpe en kylling til bursdagen hans. Ja. Frittgående høne. Det var det noe. Ufader. Nei. Søren. Hva skjedde? Jeg fikk ikke en... Eksil? En level. Ah. Lol. Hva var det så her da? Se her da. Litt gold helmet. Jøy da. Er du gæren? Litt piler. Har du bue? Ja, se, du har jo bue og greier, jo. Steike. Ja, alt det. Ja. Bare ikke diamond sword. Nei, vi skulle hatt litt diamond, altså. Oi. Kabba. Det hadde vært så kult hvis du hadde finnet det. Nok til å bure, i hvert fall. Nok til å bure. Det er massevis av. Litt meat. Tilfelle skulle bli sulten. Hvor er alle de andre nå? Er det bare... Og dette var en tier 2 også. Så her er han litt TNT. Det er ikke dumt, vet du. Nei. Ja, alt han mangler er et chestplate. Vi må ha et chestplate. Hvor kan vi finne det? Du kan jo ta og drepe igjen, altså kanskje håpe at han har det. Ja, men chestplate er det beste man har. Ja, det er jo det. Så vi får prøve å finne en... Det var smart. Det var kul. Vi får prøve å finne en kiste her, altså som... Hvorfor har jeg på skyer? Er det kanskje skyer inni... Hva er det? Clouds off, ja. Seriøst? Ja, du har jo nesten ikke plass til den mer, du. Nei. Det er det som irriterer meg. Ja. Hæ. Skulle hatt større itembox. Ja. Du kunne lagra ting her inne i en kiste, vet du, en sånn hemmelig kiste. Det kunne jeg gjort. Ja. Lagde en usynlig kiste, så bare dumpa alle tingene sine der. Åh, yes, det er ikke noe hvit på. Ikke, eller? Nei. Såpass. Det er ganske nice. Hvor mange var det igjen nå? Var det bare 4-5 stykker, eller? Nei, det er 5. 5 stykker, ja. Da blir det snart deathmatch, da. Ja, hvis det er en dude til dør. En dude til dør. Men du kan jo prøve å finne en og drepe den, da. Åh, nei, men jeg har jo ikke chestplate. Nei, du har ikke chestplate. Det har du altså ikke, altså. Nei, jeg begynner å plass på det. Sånn. Jeg begynner å bli støl i fingrene. Ja. Ja, lillefingeren min i hvert fall. Det er den jeg bruker mest, den og den. Ja, det er ikke sant. Sånn er det med gaming. Ja. Ja, har jeg sport. Jeg synes jeg ikke har sett noen her, altså. Ikke heller. Bare på starten. Ja. Der fikk du en chestplate, vet du. Så det, da er du full equipped. Ja. Men det skulle jo vært artig å finne noen litt diamanter her, da. Det er ikke. Pleier det å være noen særlig diamanter, eller? Ja, etter 2, pleier det, ja. Ja, par stykker. Nei, deathmatch. Deathmatch. 60 sekunder. Da er det bare å prøve å finne noen diamanter og utruste seg selv, men det er kanskje ikke så lett å finne det nå. Nei, jeg tror ikke jeg gidder å prøve å finne det heller. Nei, ikke heller. 40 sekunder. Da er det mann mot mann nede i ringen. Tror du Sondre har noen sjans, eller? Jeg tror det. Ikke jeg. Ikke heller? Hvorfor ikke? Vet ikke. Jeg bare kaster alt jeg ikke trenger. Jeg trenger egentlig ikke sticks, da, men... Nei, men hadde du finnet noen diamanter, så kunne du lage deg det fete diasverdet, da. Ja, men det går ikke an i deathmatch. Nei, jeg vet det. Det er ikke noe vits. Og nå er det bare 5 sekunder igjen. Nei, er du klar? Ja. Er du klar? Bare kaster jeg. Ja. Det er ikke noe vits å ha det, liksom. Da er det mann mot mann. I ringen er det noen som timer. De går rett på her. Herregud, han var luta. Og han hadde diasverd, ass. Der sikter jeg sykt lavt. Oi. Det er ikke kult å bli chaset med en med diasverd. Oi, shit. Oi. Dette ser ikke bra ut. Å nei. Men vi gir ikke opp. Vi gir ikke opp. Ja, 6 spillere. 6 spillere igjen. Nei, det funket ikke. Her får du nå, så går det. Nei. Oi. Kommer det chase av 2 stykker. Ser det som de timer, eller? Nei. Å, han har diasverd, vet du. Det er jo nesten mulig. Steinsverd versus diasverd. Ja, det er ikke noe i sted. Hæ? Nei. Å, et halvt liv igjen. Nei. 7 hjerter og greier, da. Hadde han 7 hjerter, eller? Ja. Men du, han hadde diasverd, da. GG. Hæ? Ja. Lol, GG. Good game. Ja. Han hadde diasverd. Ja. Det er ikke enkelt, ass. Nei. Men det var jo moro, da. Ja. Synes du var flink, jeg. Synes du var flink. Jeg digget det når du tok sånne fiskekroken opp i taket og bare smelter deg inn. Ja, det synes jeg var kult. Ja. Hvis dere vil logge på den serveren her, så ja, sjekk ned i beskrivelsen. Yes, The Hive MC. Ja. Ja, eller det heter det. TheHive, HiveMC.com. retten og sletten? HIVEMC.com. HIVEMC.eu, faktisk. Her har du den. Nei, det er HD-mappe. Er ikke det noe bra, eller? Nei, jeg liker det vanlige best. Da er det 5 sekunder til start. Er du klar? Ja. Du går ikke for ringen, eller? Nei. Vi løper ut og sjekker om det finnes noe her. Har du en chestplate i gull allerede? Han brydde seg ikke så mye om det. Nei. Skulle hatt bazooka her, vet du. Bare slakt den på skulderen og bare... Her var det noe. Kom igjen da. Du vet det kommer til å dø. Og det gjorde den lett som en pellet. Og forresten, SRY. Og SRY, det betyr sorry. Nei. Det var ikke så lett. Var det 5? Det der, ja. Det er ikke så lett å hoppe 5 bokser, altså. Hæ? Nei. Men du er bedre enn meg, i hvert fall, så jeg klarer vel 2. 3 på en god dag. 3 på en god dag, ja. Ja. Ja, men det er jo sant. Ja. Så her fikk vi litt boots og greier. Og så gikk den forbi den kista. Gjorde den, eller? Ja. Man kaller den ikke sånn. Ja. Det er jo mange som blir ganske stresset når man spiller dette her. Ja. Ja, velkommen til Minecraft S. Neste stasjon, Oslo S. Bare S-er fremover. Ja. S. Ja, skal du liksom vinne over meg nå, da? Nei, han skal ikke vinne over deg. Hadde han noe bra, eller? Ja. Han hadde en chestplate med... Sånn. Føles ikke ut som... Hva er det den heter? En chestplate med... Det er chain. Chain, ja. Chains chestplate. Åh, det føles så rart å hoppe her. Ja, det er noen nesten skaller i taket, vet du. Shiny boots. Hva er det til? Nei, det er ikke jeg. Shiny boots. Jeg er ikke engelsk. Ja. Så her, ja. Det var jo ganske stille på den mappen. Så hvor er alle sammen da? Det er 2 stykker her borte. Er det det, eller? Ja, det er kanskje. Åh, så den under der da. Men den så ikke jeg. Jeg ser det glitrer, eller hva man kaller det fra skilta. Glitrer, ja. Jeg tror ikke jeg gidder å ta de. Eller prøver å ta de. Jeg aner egentlig ikke hva jeg sier selv. Nei, men det er riktig det du sier. Du ser det glitrer. Og når man snakker om trading cards, Pokémon eller Lord of the Rings, så er det jo da glins altså vi bruker, er det ikke det? Jo. Hvis det er litt skinnende. Så her, ja. Se der, ja. Der er det noe, vet du. Søren. Oi, her var det litt av hvert. Ja. Den var ikke gal. Nei. Ja, men ikke. Er det noe på toget, eller? Jeg vet ikke. Men jeg gir ikke å hoppe ned, siden jeg må hoppe ned igjen og så rundt igjen. Ikke sant? Så mister du livet også hvis du hopper ned der, eller? Jo. Ikke sant? Så det er ikke noe vits i så her. Finner du søren meg en til, gitt. Ja, litt chainbus, men det hadde du jo, vet du. Det var jo innmari dumt. Dette må jo se jævla kult ut, at du går bort på den her kjøreledningen der. Nei. Jeg skulle vært ute på åkeren her, og så skulle jeg filme her. Og du hadde bare, ja, bort ved elva der da, så hadde liksom bare sett deg. Han kommer til å drepe meg. Det er 1000% sikker på. Hvorfor det? Jeg synes han indikerte på at den skulle litt time, ja. Nei, ikke. Se at det kommer en dyr. Ja, men ikke bare å... Ja, han var veldig nysgjerrig, da. Ser du? Det var jeg som startet den. Ja, men det var jo enkel match. Hadde den ingenting? Chatten er jo over hele skjermen. Der da. Ja, såpass. Det er en liten bug der, altså. Nei, det var ikke noe bug. Det var bare chatten innmari stor. Ja. Det kan vel kalles en liten bug, eller? Nei. Men det skal jo ikke være sånn, men jeg. Ja, men det er det Nemi, eller? Nei, se, der er Nemi. Nemo. Ingen må få stein. Finding Nemo, det gjorde vi. Vi fant den faktisk. Så jeg skulle ha bra. Finding Nemo. Var det noen som heter? Ja, den fisken. Heter den? Ja, se på den. Den heter jo bare Nemo. Ja. Det er jo fra denne filmen, vet du, Finding Nemo. Åja! Og du fant den? Du trengte ikke å dra til Sydney, vi. Vi bare fant den rett oppe i toget. Eller var vel han der i duden som hadde den liggende... Nei, jeg fant den i en kiste. Ja, du fant den i en kiste. Nei, ikke se at det er deathmatch. Er det allerede, eller? 24 minutter, altså. Hva? Så der har vi en til, vet du. Nei, jeg trenger liksom bukser. Ja. Og det som liksom er den enkleste å finne. Men ikke denne gangen. Nei. Vi spiser en Nemo. Jeg stakker. Ah. Er det ingen der da? Nei, hvor er alle? Jeg har gått og lagt seg. Ja. Du må være liksom fornøyde med gamet. Ja, det er egentlig like greit at ingen er da. Ja. Ingen her. Ja. Hva er det oppe i høyden her? Er det noen kister? Liten parkourøvelse der, altså. Nei, deathmatch. 60 sekunder til deathmatch, og Sondre har ingen bukser. Hvordan skal dette gå? Følg med videre. Ja. Oi. Hvorfor? Ja. Sånn da. Sånn. Ble det litt bedre? Ja. Kan et par ting. Ikke sant? En liten triks oppi ærmet. Ja. Åja, jeg har sticks. Ikke at jeg trenger dem. Nei, skulle jeg hatt noen dia, vet du, så kunne jeg lagd et diasverd. Men nei, da. Ti sekunder til deathmatch. Da er det mann mot mann, 4 stykk. 1 sekund. Da er vi i gang. Med kastamaten, nei. Kastamaten. Ja. Trenger ikke mat. Nå kommer en. Bra så det. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ser så langt opp. Ja, han gikk til ruta mi. Ja. Han har diamonds også, da. Han har dia, vet du. Fy flate. Og så slår jeg. Så han har diasverd. Det lover ikke bra. Nei. Det er 3 igjen. Der ute. Men han har liksom ikke noe bra armor. Nei, han har ikke noe bra armor, altså. Så der traff du den. Pila. Yes. Der da. Å nei. Der er han etter her, eller? Nei, ikke bue. Og du har bare 1,5 liv igjen, Sondre. Nå har du 2 faktisk der. Ja. Å nei. Der kommer folk fra hver sin side. Og da er det umulig. Men hvordan skal du stille opp med en fyr med diasverd? Vet ikke. Nei. Det er ikke lett. Det var moro. Ja. Dette var alt for denne gang. Husk å trykke liker. Subscribe. Og sjekk ut bloggen vår, sondreogpapz.com. Og se opp for hai når du surfer. Hei!